Hei tid, så det atter her vi har noen parst av Gjerstamal. Og vi det som vant, Anja Hansen som teker opp og hon redigerer, og så det Ronny Petersson som teker seg av Ljøvenon, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamal kvædlikker og Gjerstan tjåkn i det, og jeg får spyrja Paul enn for kvædlikker til Gjerst i det, Paul. Ja, det är nettopp detta som vi läser i 4 Korinthierbrev 15. Och det gör det så just livant för mig att ta och i var sån morgon till sånt där i ner på att hafton för det går vik så igen. Det för halva vik så igen. Och till att det är verser som en kan ha lyse, men ikke oppleva livande just vi med själva. Och det första vi har sagt det som vi säger om verset. Det gör det han morgon. Och till detta verset, för jag tänker att det bara först 45-15, till det kan inte vara 15-45, så är det skriva. Et första människa Adam var livande sal. Hin sattne Adam våren livande, gerande and. Och det som fick mig att vakna medan det läste var våren livande, gerande and. Och hvis han Kristus som ju döje och fick vi uppröstningen navnet Kristus, alltså Jesus som människa, Kristus som en uppröstning. Och så det som hände, vi tog att han röstade dig var det att han kom att bygga, alltså i åkken vid trunne. Vi så någon anta ett la som man själv säger vi där för en annan för att loja och toucha att det kan inte gagna för bort. Då annars om inte för bort så kommer alla andra stilltäckare. Men ta i färden ska sända till han och ta han kommer skall han och samföra och han skall. Akkurat, ja. Alltså allt det som ta versen som hans sara som personen god till hela anten ettla som man säger tatsmären så för han nämnt då alltså är hon själv va och ta bäst oj to ena människan och som dolta människa hjärtans alltså som häver hin späck för att ställa anta ta vid att kvar han så i det han ute här alltså han i tajmon som tryck på Jesus. Ja. Och här utfra och i tog templet hela antans viskar han i det ut till människor. Ja, det jag lägger mest att du läser det här. Och det kommer nästan under mål det här. Det var att han ständigt så är skriva hit första en människa Adam var livande sal. Och det som germonen det høyrer vi ikke. Nei. Det det her. Og hvis vi skal lese det så som vi oftast ikke får lov til å skrive det, så vil det stå i et første menneske Adam bleiv livande sal. Og så stender det hins hettne Adam, som altså Jesus, våren livande gerande ante, og hvis vi leser det på samme måte, så det hins hettne Adam bliven livande gerande ante. Så och det är ju det säger också helt om metallian ekv. Tui att vi vet att Bibeln hon byter mitten la skiljer mitten anta och sala. Det så jag bei Hebreerbrevet och RSS eisne. Och så är så det här så hade vi ett onkan livande möjlighet att arva att det här andans löve och jöknen ta för Adam. Han var inte här. Han kunde
För jag ser på att han producerar böterna till avkom, vi sa alla. Men inte vi en livande anta. Tog att han var olöjen och tog dejans trä och han kom till lysens trä. Och slapp så inte till lysens trä. Så det är rätt intressant det är. Jag minns sambandet och detta kommer till mig nu och det kommer ofta så är ljuslivande minner fram samband med personer som förr var och bär fram vårgods så minns det Christian Olsen. Han var av Öje, var gifter i Klaksvik. Ja. Att han och en tal och det var nog kommit och fram under möten som gjorde det att han får upp och ta vart snacka som vet till rättslött och Arne eller ja nu först och så han och så framvägs så han får upp och han säger så i samband med allt det som har kommit fram att det bara slett inte till att arva utan att vara fötter. Mm. Och det var fött av föräldrar. En mamma och en pappa som så var det vitt. Bötchat hem. Och så är det svarta vi hästen som vi nu tar om. Att som Jakob säger här, tar han skriver första kapitlen så här. Jakobs brev och så att gå gåva säger han att folk kan gåva oman från. Och kommer ner från färger lösan. Här som inte brötning att skifta skutje så. Och så säger han att det vilja så inom fattigan och vid sannlagsåret så vi skulle vara från gravskapning kanske. Alltså att det säger så nekv om kvar vi är så. Ja. Att du ser det jag de brövne. Hur antens samöjner tar som skriva och i skrivningarna. Tar med sig inte kvarnar. Nej, nästopp. Slett inte. Det kunde vara öliga avgjort i nekvån som Jakob kan vara. Men det med sig inte Paulus, det som han skriver. Nej, akkurat. Helt inte Johannes eller Jotas eller. Det tackar som oftast kvar vinkel. Ja. Och det som gör det så rukt. Detta jag var fattor till att arva. Och att det underfullt att en sötne Adam våren lovtjevande ant. Och vi känner inte var flerfalt av oj akon som tryckva. Du kallar ju gods uttalt och görs nockar. Vi har antan som giver nok ner alltså. Så här så nekv och så mycket människan som och jag. Ja. Till akkurat det. Du var då nämnt att det som Jesus tog sig vi lär svennarna om ta sista som han skrivit där om talsmannen. Och det var som jag nämnt lärarna för. Det var ändamålet vi ödlon värsken tjonorna. Det att han blev fötter. Det att han växt till och han blev döpt under Jordan och han så färn tjänastna och så som vi läser evangelien, ja. Och han en siktning allan vägen i jöknen fra gode, alltså. Det är bara siktning som kommer från honom. Sjalt han revsar jötarna så är det alltså siktning för de som låg under för jötarna. Och allan vägen i jöknen och så dör han av krossen som det fullkomna offre. Och ryser upp att. Och för limmats. Og alt hever dette her endamålet at han kan leta sin anda teka bygg i okk, mennesken her. Skriver til en kvinne som ikke var endelig akkurat hvor hun og hun gift over mann. Og så i morgen var med og knappt blev en rakter av øynene til øren som har ju riktna gera och han måste flyttas till Skontia sjukhus och så skriver han till mig och spyr om jag kunde bya och så med han det är bya och skrivit han ner till henne ja messenger så kom in i dessa tankarna vid Jesus att
Att det var för akkurat skilt han gjordes fatak. Alltså. För jag gör akkurat roi, ja. Och så skriver jag i bönen till, jag också ser till att revar har håller och fåglar hemma sin så roi, men människa sån är inte det som man kan ha till hötten och ner. Varför akkurat skilt, alltså. Så fatakor måste han bliva. Fatakor i sig själv. Han som var en livgivande anten. Att han är tidigt alla sin tansens alltså det kan på en av vårt och var i snoppat och en sikre som ingen annan kom till. Och så hette Andre alltså som man säger här i Johannes 6 att den sista stora dagen i högten står Jesus röpt. Och tester kommer jag att må in och rätt. Han tror jag med urlöjv hans skulle som skriften är sagt renna strömmar av livande vatten. Ja. Och så säger han, detta säger han och antan att jag skulle få. Som tror jag han. Antan vers en är att Jesus vers en var den fullkomna. Så han vers en kom här och som han tar sig om här i hans 15. Det är en fantastisk sammanhang i ödlarnas när. Och jag tycker det är öjla stor antydning för Jakob tryggvande att allt det här vi hela andas hjälp och vi åren vi lät upp för Jakob. Så att det blev till en livande verklighet innan och Jakob. Och inte bara några som vi har ganska tidigt motor men än inte blivit till liv och Jakob. Men det är bara hela anden som kan omskapa det till liv innan och Jakob. Och till det som gemonen. Hvis det ikke var at vi som tryggvante så som Paulus säger här att han bygger godt om at jeg kan anta vursdom så åpenbæring av kunnskap se. Etter at han har videre kommet trygg, va? Så vi kunne han bygger om att få anta vursdom så åpenbæring av kunnskap se. Och vad säger han så vad är det här? Är Efesos. Ja. Det är bara. Ja. Han säger här att så gärna fick höra om tyckare av Herren Jesus och kärleka tyckare till öll hinne heilöv här vi tog inte helt upp här att tacka för tyckon ta och i minnestycken i bönemunnen och bönar är att God Herre okkara Jesu Krist, fægir dårdarinnar skal gjeva tykkun anda visdoms og åpenberingar til kunnskap om seg, og opplysa ei og hjertatikkara til å skilja vånuna, og han er kallat tykkun til, hvordan ryker dård arver hansara middelen hinn heilove, og hvordan av medalja stor kraft hansara av okkon, som tryggva såla som veldiga styrke hansara virkar, som han vust i Kristus, et han reist han opp fra en dag, og sett han vid høyre håndsyn i himmelen. Jeg tok ikke hatta fram til disse kvalene i morgen som skriver til, og jeg skiljer til eldre folk, altså, men det var ikke ordentlig. Men jeg tok hit fram i Efesosbrevet og tro i, altså, det første 2 versene her. Ja. Og han kan gjøre mer enn alt, altså. Det er ikke dumt, altså, vi vet til å skilje, ja. Og så lykker han i førre her, for jeg vil her i disse løtene, så skriver han natter og tar flytter iver til henne, altså. Bare til at du reagerer jo på tarv henne og Jesu løter, og skriver i bønnene. Og så skriver så hun er så og iverflaglig, ja. Jeg vet ikke om hun luster her nå, det vet jeg ikke, men så kommer knappt inn og i mottøtt. Her anten skiltar andar fann. Ja. Her viner møta kan. Ta spjatt om åtjar lånt og fjall. Vi nøye staulen, det er uttrykk som man brukar her. Det er å ha seg at det hittas det. Ja. Vi nøye staulen hittas det. Nå vet vi her, vi nøye staulen hentan morgenen. Og det tok en løt då. Det er ikke en løt å skrive alt det som man har skrivet. Det tok mer enn løt å skrive bønna. Og så var det bæge. Jeg var ikke for å klær. Jeg var åkene om et her. Og himmelen gledes. Og himmelen gledes, ikke sant? Ja. Og dette er det underfotla vi, disse familiene, som har en øyre og hjørne, altså.
Helt visst. Så hon stretcher så otroligt längt och hon fer in i alla möjliga vidskifter och land och det bygger högt upp på fjällen eller dölen eller det ute i havnen. Det har det gått eller sjuk eller inte kan få det. Nej, det är väldigt det. Alltså, det är så størst tog at det er verleggen noen himmelen som flutter inn i jokkene. Ja. Og det var nesten det som Jesus sier bare til da han lærte til å bli feivare. Kommer ut til det, og være viljetøyen som i himmelen så å gjøre. Og det var oppfylt vi at hele anden kommer at han har vært i fullgjørst. Så var Jesus her bøn her, altså, som han lærte heira bia, hun var oppfyllt. Ja. Jeg mener som smatranker ta og Alma, så Andreas, Sann og Andreas Tone, Tofton, hun ble så sjuk, og hun døg helt ung, og etter om det tøyene at vevn ble veldig bygd, altså vevn til Simonsen Foklafyr, ja. Ja. Og Jakob Olof var et kjent rattene til var vi vevna. Og han var kjipere, ja, vi vevn. Og så, med han å lykke så sjuk, så hadde de fiskabelgene, altså det gjør det, særlig gamle kjipere, hadde ofte fiskabelgene for å høyre, hvordan det gikk. Og nå mitt og hjertelen med han til lusta, og til sitter her i sorg, og holder her så sjuk. Nå brøter Jakob Wolf av lærsen, han var mann på som var inn i midtelen. Og han fyrre synes jeg at her himmel langt og her. Jeg sendte en 4 given til landstilskjøs, hva gjør det hver. Her Jesus til himmel der, og så han kan ta sannsjen av hjertet, og så slekte han. Og jeg var slett kjær, altså, jeg var bare en smatranker et eller annet. Så det hørte jeg til her, som det fortalte oss, det var utrolig det virket. For først virket det her inne i midtelen, jeg sa sjuk og jente, og foreldrene og syskjen, og så ut etter alt. Ja. Altså, det brøyter alt og i løven som mennesker. Det akkurat det. Og hatt det her hette her livande gerand. Det er så livande gerand i anden. Altså, akkurat, ja. Som bor i okken, som fremmer akkurat det her. Ja. Så han sier her i 3 verset og i 4:15 at «Tog jeg lærte tikkene som et første til som vi øyne har i tidse vi. At Kristus Jesus døg for syndrokker etter skriften. At han gjør av vår, og han røys opp 3 dagen etter skriften. Og at han var sattor av Kefase, og så igjen av hinnom 12, og så igjen var han sattor av mer enn 500 brødene sen. Av taimon livet atler enn, nekrer sånne. Så igjen var han sattor av Jakob, så igjen av øtlene apostlene, og så kommer han. Og sørst av øtlene var han sattor av mer. Ja, mer vi tankastrika. Hinnon avfullt barna foster jeg kattla, og jeg stand i 8 av apostel. Jeg er ikke verdt at jeg er apostel, det kattles apostel. Vet jeg at jeg har li et samkommogods. Og så endrer han det til, som etter en lenge kapittel, men av nøye gods det her som gjør den, og nøye hans har med det mer, jeg har ikke vært lunsjes, nøye jeg har arbeidet mer enn tar atler, det har vi ikke men nøye gods som vi med Altså, det noe helt en standtant, altså. At han kunne skrive dette og oppleve det, altså. At han kom han han var jo her ute av vennen til Damaskus. Ja. Og jeg var et annet, ja. Og mange flere. Ja. Han legger det, han kommer til det grunnleggende fram. Ordentlig, ja. Altså, jeg lærte det som høyt første, til som jeg ikke vi. At Kristus døye 4 syndrokkere, og så fortsetter han og for han jøkken alt det her, som til grunnleggende 4 at dette her løyve, oppresten av løyve Jesus her blivet okkere, til at han lever.
Och det är en öl avvärd kapitel som vi oftast kallar för upprastna kapitel. Alltså han är så out att han vet nästan allt alltså. Ja. Det är ju det som är till vannar och Ja. sånt som så det är inte om du läser några verser av oss när han fer igång vid det. Ja, ja. Men och så akkurat det här verset här Ja. att det här touchande att det här man säger men av nöje Guds. Ja. Alltså han är inte värd att kallas apostel men av nöje Guds är det ett tär som är det. Och nöje hans måte med är inte värd anches. Nej, jag har arbetat med alla. Tå ikke er leggerne seg at det er viktig, men nøye godt som vi mer er. Ja, nu faktisk det har hatt øy mer, som er atle mer å snakke om det, ta opp senest, da. Jeg synter, men det som er sakne, og har sakne i meg selv, er akkurat det som Paulus sier her. Han tår å si det, at jeg arbeider med mer enn det rett. Men det er ikke men nøye Guds, hva skal jeg skammast vi å si at nøye Guds arbeid er så kraftig og i meg, at jeg kan ikke annet enn leta Kristus virke og i meg, bare jeg vil jo virke etter sin gode vilja. Hva skal jeg ikke kjennes vi til? Ja. Ta han gjør det? Han sier han gjør det. Det er akkurat det. Men at det bryter bare så avgjørende vi okkara mentan, akkurat føreske mentan, men hon er ikke bare føreske, hon er atlastes. Ja, men det er at vi, ja, men du må ikke si, halta TV-er nækka, nei, men det er helst det han gjør. Men hvis du også har om hver Paulus kom fra, hver han kom, hvordan han lærte, og hvordan han breit vi alt, og kjentest vi Kristus og i ser hans rannaie, som fikk han at gjøre mer enn alt. Lengt utom det som Kristus sier, lengt utom det som vi ber eller skilja, lengt utom det som vi ber eller skilja. Det er andre som ber okken, fyrir okken så får ikke kunne sies, og han, Kristus, som rannsakar gjørstene, han var ikke hvor han andre sier. Tøy et vilja Guds ber han fyrir hinnom heilov. Og han gjør det avhaltende om du registrerer det, eller du ikke registrerer det om du har råd til å ignorere det. Han gjør det likevel. Og ta ut og så tek det til tøyen. Helt du så at du ble stolter? Nei, du ble så emjukker. Og glæver. Du merker. Helt til det. Jeg er det to, og du er det. Vi kunne omgang til skiljes at. Nei. Og bare tanken. Ja. At få hette i jøkken disse sendinger inn i hjørstene, inn i gautøkene, som vi ikke har av og ikke av, og som vi vil avmarske åkken, tror vi det, og skammes vi til, eller vi er ikke så given som to, eller en annen, og så framvis. Ja, det er ikke bare til meg bare nå, du tar seg til at sier vi en og kvann som lunsjes etter nere, be han åpenbære det for det. Be han lete til oppfyret her. Du gledes vi å høre det, og du lunsjes etter, be han. Han eide Jesus Kristus, Guds sønner, og han gjør det. Det har vært det han kom til for å gjøre det. Det har vært at lete dette her oppfyret og vi så noen egna liv. Og det er verleggen hans egna liv som er kommet til dere. Vi leser her av krossen han gjever opp antana, ta han døyr, ta sier han feir og henter tøynar gjevi andamoin. Og ta og anden kjemer av kvitsunne. Ta sier Peter til at han hever ut helt andan som han har finnet fra feirsønnen. Altså, Jesus har krossen gjør feiren andan, og feiren i himmelen og i hasetten gjør sånnen andan atter som han oppgav av krossen. Fyre er gjør okken han til okken her, inni okker liv. Hette Guds versk. Hette ikke nækka som nækka og kan næsta nækka som helst vi.
och som du har sagt så ofta, som helst kommer att säga, och det händer inte. Ta och i händan åpenberingen kommer av hvordan lite jeg vet at gjøre, men hvordan stor nøy og kærlighet hans imot meg, at det blir så takksomme som at det tråkar alt kjølrås borster, fullkomlige, og bare en glede, og som du sier, det virker om vi tilvita i et eller ikke. Ja, jeg kan godt fortelle at det eisen til at du som strikvande, som ikke kanskje helst sånn om du sjølvan, og det gjør heller ikke, det gjør Paulus ikke, men han røster Guds nøye, ja. Skal vite at det her som to færreste middelige mennesker, de mersker til livet, som bor ut her, og som bor ut og ødelen som trikva. Og han ser om vi halder lyd om oss selv, så vil det alltid manifestere seg på måter som vi ikke stod og hoksa, og som vi helst ikke skiljer. Og det skaper langsel ut her som rundt om oss. Og det väldigt viktigt. Alltså det är så tojande att han släpper alltså. Nu måste ju loppet om. Hvis du säger Lisa att det är först så är loppet om. Men nästa till vers 11. Anna först här ta i ettla ta hiner. Så läs prätka vid. Och så läs kom till trick. Och veren och prätka om Kristus vertal. At han risen opp for noen deg, og hvordan kunne ta nærkere tikkere med til å si at ønsken opprørsten av deg, ønsken opprørsten av deg, så heller ikke Kristus risen opp, og Kristus ikke risen opp, så prætkakere taum, så trygg tikkere taum vi, og vi kommer ta oss standa som livvittner om god, vi tar at vi tar vittner mot det gode, at han røste opp Kristus, som han ikke vil røste opp. Om så at de nå ikke røser opp, røser de ikke opp, så det helt ikke Kristus risen opp, og Kristus ikke risen opp, så tryggtikkere til åndsjes, så det tid, og i sintettikkere så fortapt hos dagen de som savner i Kristus, det best i her som løyve vi da sett vevn okkara til Kristus, så meire grunn til at tidsa sint i okkon enn i nøkron, øron, mennesken. Og så sier han vers 20, men nu Kristus risen oppfrinne deg som fromkræver tarra, og i sauna Akkurat det som her Jakob sier. Ja. Fromkræver. Ja. At det øyla sterkt tale. Øyla sterkt tale, ja. Altså, hvis kjenner vi ikke det, så det rundt at det ikke er mer sint i åkken enn nøkron øren mennesker. Ja, ja. Og eisen det her som han sier, at Kristus ikke risen opp, ja, men så syndene fyrir helt ikke til. Så vi ui synden, så vi bunden at akkurat synden og skulden framveis, ja. Men nu Kristus risen opp, og tog vi løst fra synden. Men helt du ikke det befryende å kunne läsa allt detta ur skriften. Helt anståndant. Det overdörligt. Och vad han gör. Men han var ett kvui. Han kan skriva sådär eller säga sådär. Ja. Han var ett kvui, han Han lever och dig när det är. Se sankren. Ja. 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 Så var det hit som vi också säger om. Som han Øystein vitcher her, at han sier at nu Kristus risen offren og deg som frunker og tar og sånn og vi til at degen kom vi øyne og mennesker. Øystein opprøsning av deg og kom vi øyne og mennesker. Tøy ønsker alt dødja og i Adame, så skulle Øystein alt være gjort livande og i Kristus. Det var øyne kvar i døltsøyne. Kristus frungraveren, hernast hei som kom og Kristus har rundt til. Og så igjen kommer enden. Der han gjever røyke god og færen i henter, etter at han har gjort enda kvarjon herradømme veldig og mått. Då han skal være konger, inntil han legger alle fortjenter skjønner under føtter skjønner. Og en sørste fortjenten og et lanches vil gjøre det i degen. Han hever jo lagt alt under føtter hans, men han sier at alt underlagt, så det skillet at han undan tidsen som leier alt under han.
ta allt lagt under han, skal sonen själv lägga sig under han, och leie sig under han, för att han ska vara allt i öll. Alltså det är bara så otroligt märkligt att läsa stökan text alltså. Hur skipan så god alltså. Ja. Jag har läst det 20 versen, då i här snägg han och Hanna. Ja. Och tar vi skipa till bergfärgen och sådana. Ja, nu var det också inne och just när vi omsättning, ja. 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 Och vi ska läsa vers 22 så läsna att Gud har ju lagt allt under fötter hansara. Alltså under Jesus här. Men ta i Gud säger att allt är underlagt, så är det skillet att han är undantigen. Alltså Gud är undantigen som lägger allt under sonen. Ja. Så och det är ja. Det är så ryka kapitel där 15 kapitlen i 4 Korint. Han är faktiskt man kommer helt här. Men så är en man så tror det bara sannlöjt som han omtalar i Johannes 16. Det heter vi över 8. Och jag får inte ångat framar till läsa det alltså att det vill skriva så lös om goddom som här. Det är inte kunna vill skriva så lös. Visst det är en ögnlös god god färden. God god sonen och god den heliga ande. Ja. Tog det till. Att och detta här ta människan i hattren som heter byggt upp på. Bara gör han döra bärare för okkon som är underlagt det här förgångsliga här och nu, va? Ja. Och Titus kommer halt ut i kapitlet kommer till att här att om dagen alltså och det var så vi vann där och där var så på tord bara tack åt dem ja. Så sarst du att det är att oj toj förgångsliga oj toj som föränta oj toj som anken bjärgen går fyra alltså från naturen är hånd. Det var släkt sig. Så kryper god in i allt och bröjter det vi Jesus Kristus och en ägna älskar jag så. Ja. Jag minns han säger, ja men alltså, det här vi god är Jesus är och Kristus är upprisen och Jesus som människa och alltså så är det flöjre. Så säger Rottmund. Det är som det ständigt skriva sig. Akkurat. Ja, att det hade varit 4 och det blev således 4 enda målet som god gav gör det på hand av matan. Det blev fullt först och det tog inte av Guds ögonblick. Nej. Säger jag. Så vi stannar som Kolossbrevs så sån här gång lantarmal ja. Lantarmal som Kristus och i åkon var hon dörren där. Och att det blir slags tina skilje utan uttryck och i andan alltså. Och akkurat som det verset säger i sanningen att och i andan hon lär mig att tala om det så att jag kvajer upp älta och ger mänka salna säla som ligger i syndenes eld och bröt nio i hjärst och sinne allt är mer själv och ner ta bådskaper byrstes där inne till det honom som ölen och hjärstafer. Det är bara han som kan göra det. Och ta bröjtes till människa att det har fått han ut. Om man fra och innan fra. Alltså, allt bröjtes. Det är alltså Guds råd är verkligen oransäkande som Paulus är till alltid i Kolossbrevs sida. Och är eisningar som också utgrundande domar hansara och allt det. Men det är ju akkurat det
heimeren nu det vill hava till att det är vit som definierar god vi okkara vit, ja. Men så är ju hur att spyrja, men kvar är vit så kommer fra? Kvar är hur heimeren kommer fra? Jag menar, att visen du vet ju att allt var en frantje. Och en det som så vi kallar för Big Bang, som jag pleier säga att jag god säger veriljós, det här var ett ödra balter. men det är ju, alltså, det är ju den djävulska liknena som alla tøyene sätter spørsmålstegn vid goda. Och självande hävda ångantøy, som man kan säga på tammata, veri ønske. Det ønske kommer av ångon. Ønske kommer av seg selv. Det er ikke visende grein som kan brukas til næga som helst som sier at ja, men vi kan få nødja oppfinningar bare av ångon. Og ikke pjøs det gjøre næga. Vi pjøs ikke en skola. Vi pjøs ikke granska. Vi pjøs ikke næga som helst. Det kommer bare. Så hengt ikke sammen. God som fra evnen og til evnen. Og her vil året tøy ikke brukt. Så tøyen skapt. Tøyen har ikke evnleggene. Han avgjør. Han skapt tøyene. Og etter å ha skapt tøyene, så kommer han inn i tøyene. Som menneske. Og det er det som så avfætlet. Og herfra, så teker han, som vi langt har inne i, vi så fullkjørt av versen, som han fullfører alle veiene i jøkken, vi beie deia oppreisen og himmelfer. Og så kommer han selv og teker bygg for jøkken. Og forklarer dere, eisen ut fra årene, eisen ut fra hese kapitlen som vi er i, at dette liker meg her. Ja, dette her ganger til grunn der, men vi skal stande opp at vi er noe nødt til likam. En og dørda likam som avvet som ångan til ganger til grunn der. Alt dette fra hinnom avvia som har først i byrjan eller enda. Og det til han som har tidsi bygg og i okken som trykker av sånn hans er Jesus Kristus. Og ja, take it. Takk da. Ja, det er. Jeg også, jeg nevnte det nok åren vi begynner av et her, som vi så ikke her langer nere, ja. Og som Eisen sier, Paulus sjølvor om seg sjølvan. Jeg tar ikke kvante, sier han i vers 1. Ja. Så satt som og i Kristi Jesus i herre okkara, kan røvsa mer av tikk om røver. Det tror jeg mest litt uttrykk, altså. At jeg tar ikke kvante, altså, fra meg selv, altså. Det vil si, altså, livet bare Kristus. Og ta i livet Kristus, så er det satt som, ja, jeg tar ikke kvante, altså, satt som og i Kristi Jesus, herre okkara, kan røvsa mer av tikk om røver. Du ser på en av veien at det er ikke største mennesken. Angen for å si at det er som er menneske. Det er bare som er menneske, ikke? Men ta en livande gerande i anten hever. Fatt dere, ja. Ta bort det tid. Ja. Og han spyr her eisne sånn en spurning som sier okken til at de har haft miskyllingar om dette her vi går til evigheim som deg, ja. Og at han har sagt det her at alt lagt under han, altså under sonen, så skal sonen sjølver legge seg under han og leie alt under han, altså til å si god. Fyra god skal være alt i øtlån. Så spyr han, hva gjør å ta teg som leder seg døypa fire hine deie? Det så at andre deie ryser opp, hvor leder teg seg ta døypa fire deie? Det er altså sånne falskene som ikke trykker på oppreist, finner på et ritual, fire deie som egentlig etter terre fætene ikke til. Og så fer han til seg sjølva. Så han sier, hvor kommer ta eisene vid og nå vanta kvann tøyma? Dodge kvante, så satt som i Kristi Jesus i herre okkara, kan råsa meg av tikk og brøver.
Og så spyr han eisen her, eller sier han eisen her, at hver det som menneske vån, bartest vi vill dyr i Efesus. Og han mener nok vi mennesker som var ut etter honom. Kvann vinning har vi så av tøy. Rysa deg ikke opp, så let jeg kan ete og drekka tøy og morgen dødja vidt. Ja. og her vi viser han at han har sett alt sitt liv inne på at hesen bådskaperen om Jesus Kristus, som døye og reiser opp etter, og lever i det, og som til han som er prædikar, han gjør faktisk et liv til det. Ja. Han som åren tog liv av øren som tror av enda bådskap, samme bådskap. Ja, det nok tøy han sier at det trøytrent av øren, et av vers. Vittles ikke ringur fellesskap og spettegau å si. Ja. Altså, det nok tøy han sier det. Ja, ja. Det må ha vært øyelig for han at også om at han hva han var vidt til. Og så sier han vakne av alvar og sint ikke tog som kjenner ikke til å gå tekken til skam, sier det. Altså han tanken her at det må ikke være vi mer som blir bra av at det skammes vi til som kallar til i løven. At mennesker skulle komme, som han sier selv her, känna god. Ja. Att känna god. Ja. Det är som det stora trubelagen tja när människan eller folken i Korinth så kom till sig va. Att det var så öliga blanda av hoppar. Och här var det personer som gjorde sig själva stora. Ja. Som uppenbart slett inte var skilt bådskapen. Han som hever finner åpenbringst av Kristus, han ångad stor i seg sjølven. Og hese personene ville jo nygjøre Paulus, og alt det som han har gjort, og spilte han ut på alle mulige måter. Og det klart at det er fellesskap vi folk på handamatene, og det det som ligger Paulus i hjertet. Hvis du blir via lust etter hese her utspittlærene, og det er jo ringe fellesskapet, ja. Og til spittelet til gåa, som de annars hadde lært fra Paulus og sjølvån. Han med seg vusser, altså. Han over andre vussdams. Ja, ordentlig, ja. Som han ber om at vi skulle få øyne, ja. Da han sier det her, at han sier, nå sier anker, hvordan ryser inn i deg opp? Hva er en slæg og like med kommende vi, vers 35, ja. Da er det tog det som du så er ferdig og ikke lå jo utan det døyre. Nå kommer vi inn av naturen. Ja. Hvordan vi handler, da har vi sett akkur nøyere. Og han teker til at i 3 kapitlet her, Paulus Kjolvor, at jeg sa han kjenner jeg plantet jeg, og Apollos vattnet jeg, men god grav vokst. Og hvis det så ikke var, så ble han ikke vokst. Hvis god ikke har vokst, så dør jo alt da. Ja. Og så sier han til og ta et og så er du ikke like med vi være skal. Det helt utroligt. Som heter frøtt med Elise. Men nærkjekott. Det til han jo av kvøyt i et lankron ørensleie. Men god gjør til likam, et som han vil, og kvarjonsleie så er det tess ekna likam, altså. Det er sleie som du så er, det er for til likame som det skal heva. Ja. Og så sier han, ikke alt kjøtt det som sleie, nei, et kjøtt av mennesken, og et annet av døyren, atter et annet av foklen, og atter et annet av fisken. Og himmels likam og gjøres likam men himmelsk og likam det heva øyne dørt, inne i gjørsk og en æra. Så løy, solen hever en ljøma, mannen en annan, skjøtten oppatter en annan, ja, måner ljømannen, og skjøtten heva. Så øyne vi opprøsningen av deg. Det var så av forkonsulet, det ryser opp av forkonsulet. Det var så i vannæro, det ryser opp i dård. Det var så i vøykløyka, det ryser opp i sist. Naturligt likam vi så. Antallet likam ryser opp. Så satt som naturligt likam og antallet likam.
Så är det som skriva, det första människan, nu är det allt vi det som vi börjar vid. Ja. Adam, vär livande sal, i söttne Adam våren livande, kärande ante, men ett antaliga kommer, inte först men ett naturliga, och så igen ett antaliga. Och ett första människa vär av jörn göres, och ett annat människa av himlen. Som en görske vär, henne görske vi, och som en himmelske henne himmelske vi. Og som vi tar av båret, nu kommer det til mynd hens gjøreska, skulle vi ønske bare mynd hens himmelska. Men til sier brøver, at halt og blå, kunne ikke arve rydtjegods, og jeg helter arve for gongelig løg, og for gongelig løg. Jeg sier til kun løndermal, vi skulle ikke alt sånne, nei, vi skulle alt ombrøytast, og det er en nu i en egna brakt, vi er en søgnast av lover. Loveren skal jæva, men i dag skulle rys opp, og for gongelig, og vi skal ombrøytast. Tog hetta forgångslige må leta seg i overgångslige løyga. Og hetta deilige må leta seg i avdeilige løyga. Ta hetta forgångslige hever leta seg i overgångslige løyga. Og hetta deilige hever leta seg i avdeilige løyga. Ta gonger året ut som skriver, deien oppsvaldre sier. Deie hver sier tøyn. Deie hver brotter tøyn. Brotter deien seg sinten og kraftsyntaren loven. Men god være takk som djever okken sieren vi har okra Jesus Krist. Være tog faster elskar og brøver munner. Og vigelier. Alt er rydger i verste herrans. Tid vita jo arbeidtikkere ikke til ønske, sier herran. Ja. Nu har vi lyst alle kapittel. Ja, nu har vi lyst alle kapittel. 8 vers. og det helt en av standene. Ja. Victor, jeg hadde jo sagt det for Victor var så kjølsam, og kjente han som smadranker, og han døg jo i øyntrøs alltid. Ja, øyntrøs, ja. Og han kunne si at ting så er det kjølsam. Så kunne jeg godt si at dødja var han ikke spent for det. Men det var en outhaltlig tanke at være gjerne over seg. Det var det han sier. Ja. Bara människaliga tala sig. Ja, ja. Det är outhaltligt, alltså att huxa sig till. Bara kort och nyr. Så. Men tar vi läsa ända kapitlen. Så det kan jag helt angivet och ja, så han vill ju själv omsätta. Ja, själv omsätta det. Det är det. Ja. Ja. Det är näst upp. Det mesta det till arina människor här och tar vi det på alltså. Som det spacerar i hjärtstockar. Annor det är det som vi snackar vi om. Så och det mesta vi aldrig mer själva och mina inläggar det är väldigt lyckligt alltså. Som fettlar så lätt och ta ordna sig bara. Men först jag ska pröva att tänka om att jag ska och jag må. Nej, så det kan inte släcka. Nej. Det är levaren där vars då. Men jag antar någon så är det inte näka som förrar. Att det som han vill kommer fram och jag någon hetta likam som han bor i. Ja. Akkurat. Och det mest att det är inte till alltså äntligen att Paul säger eller Daniel säger men det är hit att det ständer efter och hjärtan att det blir sagt av Guds nöje och i Guds anta. Ja. Ja. Det är löter i livet och tjåkon som kommer ofta och är ovanta men det är lystbröjdande. Och jag skulle inte undra mig om onkel kanske som sitter i det och lustar. Känner att knappt nu är det Guds ande som arbetar inne i hjärtan och ger det här året som Daniel och Paul eller Paul och Daniel tossa att det blir livande. Ja. Tog hela anden så renner. Och det han som ger värst. Han är talsmären alltså han kommen och just det Jesus är att vara tjåkon och ojåkon. Intill vi skulle möta honom som han är. Alltså jag menar säger och jag har inte samfört med om. Alltså jag var omgång benchen för det tog jag för att förtrappt. Det hade jag kvar med när jag var ovitt alltså. Men hitta att Jesus kom åter och slapp vi.
det var mer enn uthandligt. Altså, jeg klarer ikke tanke. Nei. Og til arbeid i øye mer, jeg ble størst enn at høy, og så kom jeg her opp i 11 år, og 12 år, det mest jeg at det må komme til en avgjør. Altså, du kan ikke bli via at jeg får opp og hitje vidt om det er inklusisjon litt her, og så legger jeg det etter, og så etter kvalitet, da jeg vidt for det, enda føringer det, inne i Tøyen, så Axel Skal og Jan, og jeg skriver sin om Axel, han sender her av permen i at nøydansk, nøytestament, ja. Ja. Og han teker så bøylet av Bibelene, det er alltid vidt ikke, det er alltid han, og han var øyelig god igjen, og han ble her, og vi stemlet rundt han om, og han fyrer lykka fra början av ut etter utjøkken, og Nøva, og Ørsten, og alt det der. Og knappt ble jeg til. Nå gang det opp for meg. At det er det som man får fætre i kveld. Og vi skjer så, da jeg kom hjem. Og alt med var vi, og det var Jote som fyllte i året. Hun var sin drelte ned. Og så kom vi inn etter kvalitet nok så sant, og mamma hever hyre eltene. Og det var verkst uttrykk. Ja. At det kan gjøre, og legge disse store torvene om man har. Særlig at der skulle det helst være svarstar, ikke tævinger som vi kallar i torvene. Og så teker hun øskeskuffen og støyter og tiver. Og så kører hun alt fire, at han ikke lovslapp inn. Spjellet ble kors fire, altså opp, og så ligger det her om nattene her. Og så ble det som vi kallar, det var koltslie inne, altså det. Kolten lukket som, det fikk lukket som en slæ, og det mestes, altså, at nå er det kaldt. Og nå får det bli kaldt der. Og så sier mamma, dette ser man som man alltid spurte, ja, men ja, altså, trykker at det ikke er Jesus. Jo, det er ikke problem, sier jeg mamma, trykker at Jesus. Men at jeg plavest av tog at hvis Jesus kommer nått, så vil jeg etter. Og Ottmar, han var nesten, tror jeg, yngre enn Jesus, så han stod bare her. Og jeg sier mamma, men er det det, sier hun? Ja, men så legger jeg noen knæ her ved bunchen, og så var jeg alltid viss med Ottmar høyre og så byr hun herren om at åpne dette for dere. Hva gjør du? Opplevde jeg det. Nei, sørst. Jeg visste slett ikke til at han stod ut så vidt jeg altså. Han var alltid mer til som jeg ikke var, altså. Han var kommet til som jeg var kommet til. Ganske til 1 år gammel, og han var nødt til å være. Han kom før til det. Ja, før til det, et eller annet. På inn av veien, og så skulle vi til sang, og inn til pappa, at jeg forteller jo noen nødkjøytene om bakom våre. Og pappa var så veldig sattlig, og helt utrolig han var glad over. Og så får vi til sang, og så var det ånkan til etter. Nei. Jeg kan strøye av. Og jeg alltid at det er så en standtant i at Ja. Til man husker om hvordan øynefalt det var. Ja. Han livande gerande andre som bor i mammene, ja. Han overførte det inn i tikkere gjørster. Tikkere badne gjørster enn da. Ja. Og jeg kan lykke skøyte på, jeg kommer sovre en morgen og tølge, og vi får ned i en handelig havn og skulle kjøpe også. Kona stender her helt med kjennene. Hun sier til at døtteren som skal komme mer, sier hun med meg. Jeg sier, ja. Jeg har ikke kjenner kona, men jeg har ångat henne i natt. Så sier hun, men hun ble frelst, sier hun. Hva skal vi gjøre? Så sier at det er akkurat at du kan gjøre det, og jeg døtsen til Jesus selv. Sier hun igjen. Helt til det at jeg kan det et ord til. Er du frelst, sier jeg, sier hun. Ja. Så kan det ikke være bedre.
Men jag kan gott komma och visa att det kom. Men jag har alltid det det bästa som kan hända. Det kom av hon. Ja. Det gjorde mamma och jag. Ja. Och så färg jag tog in här som jag helt om behov. Det var slätt kom. Fan har gått i allt. Och kom några på tog jag det Jack Skift. Det kommer alltid näck på sig igen. Jag hade vi gevas nu. Jag har tagit en sån sak. Ja. Nu blir det to. Ja. Ja, gå färg i Jesu navn, så tackar vi og prysar det her. Takk for at du erst papi okkara. Du erst opphav. Du er han som vi tunne kærlega ut fra tunne hjärsta hever mynda menneska, okkara fyrste foreldre og okkon atlan veien. Jeg dri okk inn i endan heim her, du elskar okkon og innskja samfella vi okkon. Vi takkar der færg for så nøye til at du gavst sånn tøyn og i deian fyr okkon. Og reiste han opp at det her, okkon til rettvisgjering, at vi kommer være fri fra syndene, leis av ødlund og svans, som bant okkon, helt okkon nere, og hala okkon nyer, Herre. Takk for det, at du hever givet okkon en dag livgjervande og livgjervande andan inn i okkara gjørstre, Herre. Bare vi trunner av Jesus, Herre, og du bier for en av kvarjen som lustar, hesalød, som høyrer henda bådskapen, at hjärsta vil lade opp her. Akkurat som du gjør det vi lyder her, at hjärsta henne er lade to opp her. Takk at du leder hjärsta opp i det eisene. Takk at det for. Takk for så underfullt av vågen ved eia, bei i løyve og deia, Herre. Takk for, Herre, at hette er ikke det endelige til som vi sitter her. Herre, to erst avgjør, og to for å leie oss inn i tøyna dårlig, Herre, og i avleggene, Herre. Takk for det, Herre. Vi har siktet for en annen i tunne navnet, og vi har siktet land og folk okkara, og i tunne og dyrer bare navnet Jesus. Amen. Amen. Og så var det som pastor Gjerstad Malkovna enda, og vi er ferdig at takka for okker for hesfer. Og vi er Anja Hansen, som teker opp, og for at redigere dette her tilleisene. Ronny Pettersson, som teker seg av ljøen, at det har blitt så godt som gjør litt. Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, tusen takk for hesfer. Og jeg får legge til at etter det at pastor Gjerstad Mal som har vært, der kan du finne av YouTube, om du leiter av Iktus Sjånvars. Og hese pastoren, han kommer eisen av å lagt ut her, og han kommer eisen av å sende av Kristelig Kringvars. En annen for tusen takk for hesfer.